1902 så var det to idylliske små øyer i Nesodden kommune, Nordre og Søndre Langøy, som ble kjøpt opp av Oslo kommune. Ikke for å gjøre det til noe øyparadis, sånn som vi ofte har tenkt på Langøyene nå, men rett og slett for å bli kvitt søpla i kommunen. Det var nemlig sånn at Nesodden kommune de hadde vært litt trege med å innføre sunnhetslover. Aker hadde gjort det, så der kunne ikke Kristiania dumpe søpla si. Men Nesodden de hadde ikke noe ordentlig sunnhetslover. Og da var det egentlig fritt fram da, å bare begynne å dumpe søppel mellom disse øyene. I dag så innser vi jo at det var en veldig, veldig dårlig idé, fordi at dette forpester lufta, og det forurenser og forgifter vannet. Og det er derfor Langøyene dessverre har måttet være stengt en stund nå, mens Oslo kommune rydder opp i gammel moro her. Sånn som det er i dag, så ser vi fortsatt spora av mange, mange år med søppeldumping, for det her foregikk til etter krigen. Så hvis du lurer på hvor bestemors fine servise har havnet, så kan det godt hende at det jeg plukker opp rester av her nå, det ligger strødd overalt. Heldigvis nå så blir dette kapslet godt inn. Det blir spunta for å hindre utglidning. Det er betongmadrasser som jeg knapt vet hva er engang, men det skal holde ting på plass, så ikke ting tyter ut igjen. Det blir lagt membraner sånn at forurensing ikke skal kunne komme ut igjen, og at vi får tilbake øyparadiset, som ikke lenger er Nordre og Søndre Langøy, men Langøyene, med denne nydelige sletta imellom. Når vi går rundt på Kollene på Langøyene, så finner man fort spor etter at her har det bodd folk. Så sent som i 1920 så bodde det 155 mennesker her ute. Et lite samfunn med egen skole og sitt eget liv. Og det var jo 18 år etter at man hadde begynt med søppeldeponiet. Det begynte vel å bli mer og mer uattraktivt å bo her, men det holdt seg altså en god stund med fastboende. Men i motsetning til en del av de andre øyene, så ble det aldri noe hytteparadis her ute. Til det var det litt for mye rotter og alt for mye fluer etter hvert, på grunn av deponiet. Det sies at man knapt kunne sette seg ned her, og i hvert fall ikke sette ned noe mat på bordet, for den var dekket av fluer umiddelbart. Så det er jo ikke rart at de siste fastboende flytta i løpet av mellomkrigstida. Når de nå etter hvert begynner å ferdigstille saneringen av Langøyene, så aner vi igjen det her paradiset som disse øyene var. Og det er merkelig å tenke på at en står på mange års avfall her, men nå heldigvis kapslet godt inn, og det skal være et trygt og godt sted å være. Vi ser at fuglene stortrives her, midt oppe i anleggsarbeid og alt mulig rart. Verden begynner å komme tilbake igjen og bli god. Sommeren blir fin, tenker vi, her ute på Langøyene.